Hei alle sammen, velkommen til en ny video her på denne YouTube-kanalen. Det en kvinne som jeg gikk i klassen sammen med på videregående. Eller det vil si, jeg gikk jo, når jeg gikk på videregående, så gikk jeg i klasse med, selv om jeg og noen andre var tatt ut av noen timer da, men sånn. Egentlig da, så gikk jeg jo i klasse med flere kvinner, altså ja. Men det en kvinne som jeg var i hvert fall veldig forelsket i på videregående. Jeg sier ikke navnet til den kvinnen, fordi at altså jeg føler egentlig at det egentlig litt gærent å lage denne videoen da, men fordi det jo å prate om en person. Og det vel egentlig ikke helt riktig da. Så da tenker jeg at, men hvorfor det helt tatt lage denne videoen, eller filmen denne videoen? Det fordi at, jeg driver med YouTube, og da jeg vil ha alle slags type videoer, ja, på YouTube, og da tenker jeg, ja, jeg har vel, det mulig jeg har lagd en eller flere videoer om denne kvinnen tidligere. Det jeg ikke helt sikker på. Det mulig dette den første. Men det husker jeg ikke. Ja, uansett da. Den kvinnen da, det jo en kvinne som jeg var i hvert fall veldig forelsket i når jeg gikk på videregående. Og selv om hun snakket egentlig ikke noe særlig til meg, så er det akkurat som jeg, så jeg på som en slags person som tok meg mot. For jeg, når jeg gikk på videregående. Ja. Ja. Godnatt, ja. Jeg skal ikke legge meg enda. Godnatt. Skal ikke legge meg enda, men ikke helt enda. Det var en nattevakt, ja. Håper ikke det ødela noen av videoene, men sånn kan skje når jeg driver og filmer, da. Ja, uansett, da. Så denne kvinnen, da, det en kvinne som jeg var veldig forelsket, jo, det at, når jeg gikk på videregående, så hadde jeg det jo ikke bra. Jeg følte meg ikke, jeg ble slått og sparket mitt første år på videregående. Og da gikk ikke jeg i klassen med denne kvinnen. Jeg gikk ikke i klassen med denne kvinnen hele den tiden jeg gikk på videregående. Men jeg gikk med på videregående likevel, bare at det var ikke fra det første året. Det var kun det andre året. Tredje året er jeg usikker på. Men jeg vet i hvert fall at jeg gikk i klassen med det andre året, selv om jeg og noen andre var jo tatt ut av noen timer da. I hvert fall, ja, det var mulig, var det hele videregående at jeg og noen andre var tatt ut av noen timer. Det er jeg ikke sikker på, men uansett da, så var jeg og noen andre tatt ut av noen timer da. Men jeg gikk jo med denne kvinnen på videregående. Og det å se da, hun pratet jo ikke noe særlig til meg, men det å se da, det, av en av grunnen så gjorde det at jeg følte meg veldig sånn vel. Jeg skrev dikt den gangen også, og hun fortalte meg en gang at hun hadde laget dikta mine i en egen mappe, og det følte meg ganske, jeg har vel ikke gjort det i senere tid da,
på grunn av det jeg skrev meg på Facebook, men også har jeg tiden blokkert meg på Facebook. Men i hvert fall den gangen på videregående da, når du fortalte det, så jeg ble jo ganske glad. Ja. Så det, ja. Og det veldig kjipt at det ble sånn som det ble, eller har blitt sånn som det har blitt da, mellom meg og denne kvinnen da, min videregående forelskelse. Og det som skjedde da, etter videregående, det at, altså, egentlig så la jeg vel opp til det selv, det der som hun skrev meg på Facebook, denne kvinnen da, som var min videregående forelskelse. Ja, for det at jeg var jo forelsket, ja, og det kanskje det som, ja, det jo egentlig hovedårsaken til at jeg føler at, eller følte da, at hun tok meg imot. Den tiden på videregående, ja. Og at, ikke sant, og når jeg da, ja, altså det er sant, ja. Og når jeg da ser, ja, det er sant, men ikke noe annet, det er sant. Men det, når jeg så, så, ja, ikke sant, siden jeg var forelsket, ja, ja. Etter videregående, så jeg hadde denne kvinnen på et rekken, ja, nei, eller jo forresten, der er jeg ikke sikker, men jeg, denne kvinnen har jo fortsatt Facebook da. Det som gjorde at hun skrev om, det som gjorde at hun skrev det hun skrev om meg på Facebook, det er jo egentlig noe jeg la opp til selv, men jeg synes ikke hun hadde trengt å være så brutal da. Hun hadde ikke tenkt å skrive, altså hun kunne skrevet det på en annen måte da. Egentlig så hadde jeg ikke tenkt å skrive det der jeg skrev det. Du kunne skrive det i meldingen. Men altså, det som er det at det var jeg... Det var, eller var, eller er da, men det er jo vært det for lengst da. Så det er jo riktig å si var. Det var jeg som spurte hvem jeg er. Jeg husker ikke nøyaktig hva som ble skrevet da. Men i hvert fall, det som denne kvinnen svarte da, min ungdoms... Nei, eller min videregående forelskelse. Det er det hun svarte som, ja, som ikke har, som gjør at jeg ikke har kommet over denne kvinnen da. Og det at, ja, og det at hun har blokkert meg da. For det var vel senere... For det må det ha vært, for ellers hadde jeg ikke sett den meldingen, eller det svaret hennes, hvis jeg hadde blokkert meg, hvis jeg først hadde blokkert meg, og så skrive den meldingen. For det hun skrev det på et sånn offentlig sted, da, sånn at, altså ikke på meldingen da, til en person. Men hadde du blokkert meg da, i forkant, så hadde ikke jeg sett det. Ja, det vil si, jeg hadde ikke sett, altså, hvis jeg hadde skrivet det på en melding til noen, så hadde jeg heller ikke sett det. Men nei. Men hadde jeg blokkert meg, så da, ikke sant, når det har blitt blokkert, da, så er det jo, da er den personen avvist deg helt, ja, den som har blokkert deg. Det at du blokkerte meg, det gjorde ikke, og det gjør ikke saken noe bedre. Så det er, og jeg har til og med pratet, jeg fant plutselig ut at hun også blokkerte meg på Facebook, etter det jeg kan huske, ja, for jeg mener jeg søkte på søstra til denne, til min videregående forelskelse. Jeg fant ut at hun jobbet, jeg tror hun gjør ikke det nå, men hun jobbet. I en... jeg tror en matbutikk
Fordi det var en dag jeg var og handlet, og så... Jeg husker ikke om det var I en matbutikk eller en annen type butikk, da, men det var I hvert fall I en butikk, da. Og så, når jeg skulle betale, så så jeg jo kassa, så ligner ikke det på hun. Hun som jeg var veldig forelsket I på videregående. Og så, ja, så spør, etter jeg kan huske, så spørte jeg jo da, om jeg spørte da, du søstra til, og så sa jeg, spørte jeg jo, så sa jeg navnet da. Og da, etter jeg kan huske, så svarte jeg, og etter jeg kan huske, så svarte jeg ja. Og så fortalte jeg om det med hun, og det skrev jeg meg på Facebook da, og da, nå husker jeg ikke akkurat reaksjonen da, men I alle fall så, Altså, etter det jeg kan huske da, så har det ikke akkurat blitt sånn at Åh, det var så fælt av hun, og at det var sånn Nei, så det Og det sånn, det jo sånn som jeg synes veldig typisk At den som blir utsatt for noe, blir skurken Mens den som utsatte en person for noe Den blir helten. Eller at det noe der, da. Det bør jo være motsatt. Men det sånn at... jeg kan gi et eksempel, da. Hvis man for eksempel... Hvis en person har sagt noe stygt om deg på Facebook, og så vil du at andre skal få greie på det, og så skriver du om det... Om det I en status på Facebook, og så tar du med navn. Så det en veldig stor sannsynlighet for at du får kjeft da, at du blir skurken fordi du sier vedkommens, du har skrivet vedkommens navn. Mens den som da gjorde noe ufint mot deg, den slipper unna. Så det eller gjorde noe, eller skrev noe stygt til deg, eller ja. Så det, ja. Var ikke det jeg skrev tidligere? Nei, jeg skrev. Jeg tror ikke jeg helt våken, jeg. Men jeg har sovet I natt, og så har jeg også sovet etter at jeg kom hjem fra jobben. Så da, jeg har jo fått søvn før denne videoen, så da, Men altså, vi har vel antageligvis ikke fått nok søvn, da. Men I hvert fall så... Altså, denne videoen her handler om min videregående forelskelse. Hvis man får en stygg melding av en person, for eksempel på Facebook, så skriver man vedkommendes fulle navn. Og så skriver man vedkommendes fulle navn som en del av en Facebook-status. Så det veldig sannsynlighet at man blir... utpekt som skurken, og den som skrev noe stygt til deg, blir helten, eller for slipper unna, da. Så det... Og jeg føler at jeg føler at det sånn det har blitt med min videregående forelskelse. Hun tenker sikkert ikke på det lenger. Det jeg skrev meg på Facebook. Og så har jeg drømt om hun om natta. I hvert fall to ganger etter det jeg kan huske. Jeg sikker på at jeg har drømt om henne to ganger. Det mulig at jeg flere, men det jeg ikke sikker på. Jeg vet I hvert fall at det to ganger.
Men jeg tenker ikke på hele tiden. Det gjør jeg ikke. Så hun har gått litt i glemmeboka. I og med at jeg ikke tenker på hele tiden. Men i og med at jeg tenker på av og til, så har jeg ikke gått helt i glemmeboka. Takk til deg og dere som ser denne videoen. Ha en fin dag videre. Og det som er igjen av dagen, ja, det er jo noe igjen nå. Det er jo over en time igjen av dagen. Og det... Ja, og når denne videoen her blir publisert på YouTube, så... Er det fortsatt noe igjen av dagen? Ja. Skulle ikke jeg avslutte da? Jo da, jo da. Jo da. Det er bare plutselig så kan jeg komme på at, åja. Det ja. Og da vil jeg forklare meg. Vi snakkes, folkens. Ha det.